Hik, er hun ikke vøker? Jo, ser jeg vøker. Si meg, hvordan er det hun? Det er meg, jeg spør i himmelen. Nå har du sett føringer, det her. Ja. Jeg vil huske jeg synes om gavene. Det var fint av deg. Og vet du hva? I år skal du få dere helt særlig. Det er helt oppe på det. Men enn heier mumipappi ikke høyming av hva den det helt særlig gaven skulle være. Og nå var bare en vika til mumimamma fylte. Åh, det purast er omøveligt. Hva skal jeg finne på? Akkurat helt særlig, sier du. Ja, det kanskje heller å ha takt. Men akkurat skal du sagt hans her, va? Ja, selv om det fer hun anna. Føringer da skal vi til selv sagt. Men nå har vi jo sagt dette, så nå kan jeg ikke bare gjøre en akkurat hissen. Nei, det får jeg ikke bare til, og om man ikke vil ha et modellflåfer. Nei, men du er oppfinnere. Helt ikke du kan finne på akkurat. Det er akkurat jeg kanskje. Hei, her er hun. Hallo, mumi mamma. Hallo, hallo. Hva prater tid på eier om? Nei, jeg er ikke særlig så leis. Helt hos norskjell. Nei, vi prater bare om vekkere. Og Jan Sove og ni bare tider samt om at vekkere er valsikna godt. Hei! Kom igjen om! Bila tjemi! Vi kvørst måtte være døylig til å være så løytel som mui. Ja, og meg er så ångan du. Ja, men farvel til på eier. Bye. Greit. Ja, nu vet jeg hva jeg skal gjøre henne. Så? Gjennom heima gjørne syklo. Det var ikke så bort. Heldig til du har kunnet gjøre meg en arbeidstekning. Nu? Ja, helst. Ja, det kan du grunne vel. Det er ikke fyrt at det er. Og i fjør gav mumi papi henne en flotte halskjeto. Henne var en øyne glede fyre. Hva fikk hun fyrre? Anna vekra hanje kacho. Ja, men hon helt ikkje så lanche. Hon er så drillig. Og er i unda fekk hon. Men kva skal vi gjere i år? Nettopp. Eg veit vi kunne gjere henne ein rutle fjøl som hesa kjem mer. Er kanskje sin større. Mamma kunne ikkje eka rutle fjøl. Nei, og eg heldi heldre ikkje til særlig kvinne litt. Nei, hon kan dette av. Kva heldi det om ein harbost? Hon hevur ikkje har. Hon kan få konfekt. Det smakker vel. Ja, og vi vet at det er vel, for det er alt sånn at det. Men akkurat må vi finne noe på. Hei! Hva nå? Jeg selv vant det. Hva? Mommi, pappa, tekst vi akkurat øyelig løgne litt i småttene ikke snorskjelle. Det må være en føringer der skal være til mommi, mamma. Ja, det må det være. Og jeg halte snorskjelle hjelper hun. Oi, så er det akkurat helt ordentlig og fint. Ja, men så må vi finne på okkur som er oppa til fynar, det må vi. Vi kunne bare spyrja mamma og mamma kan ikke se hata, ikke? Ja, og nå er det gos i teknikken som er. Jeg gjør det jo i snetren i Ottoek. Jeg har aldri hun er flott. Ja, hesare kan hun køyra hver hun vil. Ups! Skal jeg køyra fyrir, va? Ja, takk. Etta gongu som smors. Oi! Mumi pappa! Nei. Fekst du øylig ilt? Det var veldig ved syklene. Nu måste du röjna binda fri. Ja. Vad gör det? Oj! Vad är det? Han dacht om mig till sjövna stöjne. Ja, det är bara en skajna. Mommi, mamma! Ja, kvart. Kan du inte säga hur kan du inte där följa dock skavo? Och som till själv har varit görst som vant. Ja, men kvart! Grøytelappene er nok så slittner. Det er vel godt å finne nødtjær.
Du hever langt en gave til henne, da. Det kan du si, ja. Ja, vi har ikke funnet på noe enn. Men nå sier hun at hun har grøytelapper åtte. Mamma og mamma er flere tons av grøytelappen, heldt du ikke? Ja, og skapet noen. Mumi og Malang? Heldt du du kan spuja til i livet hva skal oppgave? Jo, jo, men etter vi ikke øyde opp, hva ikke? Hva er det nu på vase? Ja, det er jo ikke passe. Alls ikke. Hva henter her? Nå må jeg huske vi om en løte. Men det må bare være en hoftet eller en hundskott eller en rotlefjøl. Hans, gå! Og lad mumre få fri at huske. Blomster, kanskje? Blomster? Ja. Det er ikke rettelig gava. Så hadde de konfekter bedre. Men om vi gjør det en hel en blåmåtøy? En blåmåtøy? Ja, yeah, det var et godt hosgått. Og så er det eisende nækka som vi selv har gjort, som hun sier. Det var jeg som fann på å spørre Mumrik. Ikke du jeg gita hva det er? Det er sørst du mener løtto. Det er lunch mest enn vattmiljoner. Nei, jeg forstår ikke høyt, Skyver. Hva er mannet av Vera? Nå sjekker de er så søgner. Hva er alt vi som tar lærsken om? Vasker der i min vattenrikt og oppvarsmaskinen. Er det en oppvarsmaskinen? Ja, det er vel en stort løyte til henne jeg vasker opp. Du lägger där in och gör det här, eller kvät? Just så, och så ger maskinen resten av. Se mig, har du själv funnit på det? Ja, yeah. Änta Fredrika. Det här är inte om vi cyklar nu. Cyklar vi snå väl gjort. Nå, visst man nu att se upp vad maskinen viskar. Pek nu. Nu, Saffan nu. Reinar tar läskar i ytter tid. Ja, och kvart nu. Mumi, veist du hva som jeg vil ta lærskar i bostur? Nei, det vet jeg ikke. Jeg vil tjue seg nekker ta lærskar. Og han svever. Å du. Hva skal jeg finne på? Mumi papi hei nesten mist alla vøn. Men så fikk han et nytt hosgått. Sjálvande! Et fralikt hosgått. Og så en duk. Nu kom jeg vid kaffe noen. Stora tack. Du stäcka. Ja, nu vinner den. Kan du inte vänta där i möte med... Så lös? Ja, så lös. Ja, det är gott. Och start nu pinnastill. Jag kan röjna, men... Nej, pinnastill. Vad är det som händer här? Tack, att det var gott. Ska va? Ja. Ja, och så.
Ja, mumipappi ætlaði sér að mála eina mynd af mumimammu. Vær það ekki vel funnið på? Ska koma mér til mumimammu, så kom til teka lykka meg hver som til vilja. Takk fyrir, Emil. Så fær jeg etter nøkru kassun. Ja, gjerri til bara til. To Emil? Ja? Hva er det fyrir svørst blomster? Svarta rosor! Rosor? Ja, hadde de ikke større vækrar? Per underligar, så var en blomster i mumimamma ikke ava. Hoi, lukla moi, min stila svarfa liden fram og ötlun hinn om blomsterna. Men hver atle dina tøyre skal vera? Ta vit av utkjön. Ångstan tatt vi i mumihuset, ha? Nei, det må være ångstan her ikke sørda fram om ondan, annars vær det ikke stort litt. Mumi og mamma? Ja, kvært nu. Du veist ikke hver øyeliten det kommer er, da? Jeg vil løyta bæg oppi og nirre. Ter kvurvo. Ha? Minnes du ikke nirja santen under fjør sommer? Å, jo, han alt har tåg der. Og ta sier du at du får ta kjepa nudjar. Ikke marsk fyrir bøyt leika. Hittar i kerpira! Jeg veit. Veist du hvordan hans gjør det, lytla moi? Nei, alt ikke. Hatt er sjågræs! Sjågræs, og veit det til. Å, altså etter! Du må være ser av henne vi rødde noen. Oi, helans navne. Hon fyller i overmargen, og jeg har ånka gav og funnet en. Åh, hva skal jeg gjøre? Åh, ja, åh, ja. Så må jeg bare si jeg elsker henne. Hei, er det ikke mamma og pappa som sitter her? Jo, men sant. Hva ber jeg gjøre nå? Mumipappa, hva bæger? Er du ilt og knæn noen enn? Hei, Mumi, og Mumrikur. Jo, men ditt er jo alt som vel her. Åh, som er en ek blomster. Mumimamma, ikke suttja deg. Hæ? Hun fer deg i føyngardaskave. Vid at lakna gjerra en blomstertai. Åh, det var en deilig gava, bæten. Hva er det du, smuja, mumi, mamma? Jeg sa at du var til småttan i tjås norskjelle. Å, ja, det er han ikke. Så du vil ikke si ja, da? Ja, kanskje at det, ja. Nå, skal vi færa? Ja, vi må skunde dere, mumi, pappa. Ja, selv at hun fytler i overmargen. Hva er færa til vi blomstrer noen? Vi krepa det ut i uthusen, og så gjør vi blomstertegn omkring i morgen. Tid vil ikke ha hjalp? Annars takk, hva takk greier vi? Er det så langt måske nå det? Nei, det er ikke! Jeg har råknet ut at vi skal køre minst 2 turer av treet, så du må skunde der! Nå føler vi knapt jeg svenka! Mumi! Ja, kvært? Jo, altså, skilte jo. Det gikk ikke så vel ved øtten tøy som jeg røynte å gjøre mumimammo. Så nå atle jeg spyrje om jeg kunne være vi tykkere gav henne. Det er alt det fineste leie vi mer. Og jeg snurrer mer, mumipappe. Du kom til ikke være bedre, så kan du gjøre alt det tunge arbeidet. Jeg kom til bare vi, men du skal til eisen i arbeidet snodde. Vi tøyner jo på at jeg gjør en flott av blommetøy. Takk skulle det hava. Det var fint av deg. Nei, hikk stjøttene, Louise. Jeg vant det godt vever i morgen. Begge skal være godt i morgen. Hvor er det? Ja, jeg vet ikke om det er godt vever. Per pleier ikke at det var som det kan hitte. Åh, et fralikt hos godt. Vet du nå hva var det? Nei, jeg ser det. Det er ikke kjærlig så løsende. Det er godt. Gå av natt, vinneren.
Ute ved Nøv? Ja. Helt du ikke etter å lenge borster en mom, pappa? Jo, men jeg har funnet på en ekka holdt særlig skild, du. Hei, Ted. Hva er henne? Blomsteren skulle settes nyer ute ved Nøv. Hvor egentlig her? Nå skal jeg si at ikke hvor jeg atle jeg setter blomsteren nyer just her. Å nei, hvor er nå? Hva beir nå? Jeg har vel glemt nækka som hever stor antydning. Hvor er ikke minst til det? Andre svørst blomster til. Hvordan mener du? Vi kunne altså ikke gjøre det som i atle jeg tog andre svørst blomster til. Jo, det til. Hæ? Og i havan til hevner nekva svarta roser. Ja, men alvara? Sjolvande, men det ser jo nok så underligere ut. Gjør det det? Ja, men nu skulle jeg slippa sånn hvordan jeg fint av erer. Men hva skal vi bruke de svarta rosene til? Det skal jeg si at jeg kunne måne løte. Jeg har valgt dette steg av en helt særligere årsøk. Da er det da gitt hva det er for snilt mummipapi å funne på. Til lukk og fengar, Lennon! Takk fyrir teg. Du, mumma, mamma, vi da var eisne en æra fengar til å ska til døgn. Nei, hva sier du? Og hon er satt å sier fra okkur öllum samlan. Ja, men takk fyrir, munni kære vinner. Vilt du slippa suttjana? Ja, takk. Men hon er ikke her. Åh? Vi skulle vise deg hver hann er. Så er hun åttan fire. Ja, vi må genka sønder. Ja. Kom bara. Kom nu! Kjøtt. Det er så spennende. Er alt hettet til mun? Ja, tør da. Som til vekker. Ja, men her er skauersøljer. Ja. Dreimsøljer, asters, margeritter og Johansøk og ost. Det är så intressant. I allt är det dama gavena. Oj, här är en svörst blomster. Vad är det rosor? Det här var inte man säger det hela därifrån. Det är ivist det inte, oj. Men skulle du inte föra nian av nu? Kvi här? Nian av nu. Jag har varit ett här uppe. Kom bara. Fær halt út edgina. Nú, kom nú. Dig var mun. Og mer dama da. Hatta vi myntene fra mumma og pappa på. Det er svørste rosene vår til taskene. Takk. Og takk fyrir öll somul. Hetta var en gau gava. Jeg hetta øyna standande til å segi du satt. Stortlig hun vær og mumi.
farvel nu.